Hvilken dag er det i dag? Nei, det er 6. desember. Yes, i dag, så nå skal Milla på jobb. Så tenkte jeg at jeg skulle legge meg i senga og se på noe her. Jeg tror det var snakk om at det var noen middag. I det er med bestemor og bestefar i dag. Få se på det. Jeg kan åpne kalenderen. Jo, herregud, så må jeg jo få ut vloggmess i dag. Det må jeg selvfølgelig gjøre. Hvordan skal jeg få det til å funke? Det er liksom, jeg vlogger fra søndag til onsdag. Laste opp på torsdag. Eller skal jeg ha søndag fri som vlogging, liksom? Nei, det kan jeg ikke. Å, det blir vanskelig. Ok, og så søndag til onsdag. Torsdag til lørdag. Nei, jeg finner ut av det. Kanskje jeg endrer på dagen at jeg kanskje laster opp på onsdag i stedet for torsdag. Hvem vet? Jeg liker ikke onsdager. Hvilken dag er det i dag? 6. Da er den. Nombro 7. Nei, 6. Digg. Sheet masks er alltid digg. Vitamin E. Sheet mask. Åh, det er digg, det skal jeg ta i dag. Men jeg har nettopp tatt hudpleierrutinen min da. Jeg elsker det. Jeg elsker sheet masks, så det er deilig. Klokka er forresten akkurat snart 9. Drittleik av de kameraene her. Jeg må teipe det, skjønner dere. Fordi alle skruene på skjermen min har dette, ja. Og det går tydeligvis ikke an å kjøpe nye av de. Supert. Da må jeg kjøpe helt nytt kamera. Det er så jævla unødvendig. Desember. Nå skal vi åpne dagens luke. Hvor er 7. desember? Der. Noen bra sider. Oi, en makeup brush. Å, herregud! Jeg trodde først det var en sånn der 2000 & Never foundation børste. Men så er det en maskebørste! Herregud, det jeg elsker jeg. Som man kan påføre maske med. Jeg skal påføre en maske etterpå. Jeg bruker den børsten her. Herregud! Det trengte jeg. Hva faen? Den her er laget av tre. Miljøvennlig. Bra. Veldig fin, veldig fin. Den skal jeg bruke. 7. desember, det er mandag for meg. I dag er planen å vaske litt og sånt. Jeg har jo ikke noen mulighet for å vaske noe gulv. Fordi jeg har ikke kjøpt mye. Men jeg skal støvsukke og tørke støv. Nå, frokost. Ok, så nå har jeg... Åh! Sånn, da har jeg ikke så håret mitt. Jeg skal ta det ut nå. Det er så mange som spør hvordan jeg får håret mitt til å bli sånn som det er. Og det er egentlig det at jeg bruker en sånn her hårføningsbørste. Den her er fra Remington. Og så gjør jeg sånn. Og når det er varmt så tar jeg inn de her rullene da. Jeg skal på butikken. Hente en pakke. Jeg vet ikke om jeg skal trene i kveld. Jeg må se om formen litt. Jeg må lade det kameraet her da. Det er kanskje det viktigste av alt. Så jeg bestilte meg ring light i dag, så jeg endelig kan bli kvitt de der støgge softboksene der, som jeg ikke liker. De har jeg hatt siden jeg var 16, så det skal bli deilig. Og i dag så skal jeg vaske og rydde, og herregud. Og kameraet mitt er jo ødelagt. Altså, det er ikke ødelagt med hele skjermen. Alle skruene bak har løsnet, så jeg får jo ikke filma noen ting. Jeg får jo filma, men jeg må liksom ha teipet den helt fast bak nå. Og det er så irriterende. Jeg må altså sette dere på lading, så det er jo ganske gøy. Yay. Sånn, da har jeg nettopp filma en... En junkyard video. Åh, jeg er sånn! Ja, det som har skjedd er det at kameraet mitt, jeg tror jeg forklarte det i sted, jeg husker ikke, jeg er så lei. Men kameraet mitt, som flipscreen, har alle skruene av dette, ja. Og det som er så jævla bra er det at Canon er de eneste som har disse skruene. Og det koster jo sikkert flere tusen kroner. Så jeg må kjøpe nytt kamera. Det er det som er rimeligst. Å kjøpe et nytt kamera til 4-5 tusen. Det er sånn, ja greit, jeg har hatt. Nå har jeg hatt dette kameraet siden jeg var 17. Men allikevel... 17? Ja, jeg var 17. Men allikevel, det er jævlig kjipt å bruke penger på noe sånt. Nå føler jeg at alt streiker nå i desember. PC-en min streiket, internettet mitt streiket, nå streiker kameraet mitt. De softboxene mine streiker, så jeg har bestilt meg ring light. Tenkte jeg pynte så vidt litt mer til jul, fordi at... For det første, her er det masse julegaver til venner og familie. Jeg kan jo putte inn noen puter i sofaen, det går jo an. Gjøre det litt koselig, liksom. Og så må jeg egentlig... Jeg må egentlig legge vekk de tingene der til et annet sted. Så det er det jeg skal gjøre nå.
nå har jeg altså pyntet litt grann mer til jul. Nå kan dere se. Så først så har vi jo den stjerna her, som gjør liksom hele greia. Så pyntet jeg nå til røde puter. Så jeg pyntet litt med sånn nisser og sånn. Julestrømpa henger i bjelka. Juletreet er her. Med litt nisser igjen. Kjempesøtt. En nissemann der. En nissemann der. Ja, det er litt nisser her da. Og så har jeg jo her. Og det juletreet her vet jeg hvor jeg skal sette deg et sånt lys. Nei, det ser jo litt mer koselig ut nå. Så nå skal jeg se på julesvingen. Og slappe helt av. Egentlig spise middag slash lunsj. Klokka er egentlig bare, ja, den er ikke 4:30, den er 4:30, men... koselig. Ok, folkens, da har jeg redigert i... Ja, jeg har filmet og redigert i dag. Ferdig en video. Det skjer aldri. Seriøst, det skjer aldri. Jeg pleier å bruke så sykt lang tid på å redigere og fikse alt. Men nå fikk jeg det til på 0,9, så nå er klokka snart 7. Jeg droppet trening i dag fordi at jeg måtte redigere denne videoen her, for den skal ut i morgen. Nå tenkte jeg egentlig å fjerne sminka. Jeg har hatt den på hele dag, men... Eller jeg har hatt den på et par timer, men jeg tenkte å fjerne den igjen, fordi... Jeg vil bare ta litt ansiktsmasker i dag. Og kanskje se en julefilm eller noe. Jeg tenker å dra på trening i morgen hvertfall. For da, i morgen så skal jeg ikke redigere noe som må ut dagen etterpå. Nissemor og meg med prislappen på skal ta seg fjerne sminka vår. Begynner vi? Så jeg kan ta dere med på badet og vite dere kveldsrutinen. Så det første jeg gjør er egentlig det at jeg tar bomullspad med denne Garnier Micheller Rose Water. Jeg vet ikke hvorfor jeg... Og det jeg gjør er at jeg dynker dem, og så... legger jeg den over. Jeg har den over øyet en stund, sånn at maskaren løsner opp, sånn at jeg ikke får revet ut noen øyevipper, eller får skadet de på noen måte. Og så da, når det er begynt å løsne opp, går jeg forsiktig rundt, bare på en måte stryker det av. Sånn da, så å si nesten hele maskaren borte. Det jeg gjør da er å bare... Og så bruker jeg en cleanser for å bare skylle og vaske ansiktet. Da tenkte jeg bruke denne maska som er Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask fra The Body Shop. Den sitter på til den har tørket, egentlig. Ikke sitt med gjørmemasker lenger enn du skal. Nå glemte jeg jo helt å vise hvilke produkter jeg brukte i ansiktet etterpå, men jeg tenker det kan jeg vise en annen dag. Vi har jo mange vloggmesser igjen. Nå er det i hvert fall klokka 7, så jeg tenkte å dra på butikken, fordi jeg skal hente et par pakker på en butikk, så jeg må egentlig kjøre dit for å få meg pakkene. Og så skal jeg kjøpe inn til vårrull, sånn at jeg kan lage ordentlig middag i dag, for jeg har ikke laget noe særlig middag. Ok, da tenker jeg bare ser dere når jeg er tilbake fra butikken. Ha det. Da har jeg endelig kommet meg tilbake. Nå er klokka 8:30. Jeg dro herfra rundt 7-tida. 7:30 kanskje. Og det jeg har vært på utkikk etter er fuckings Filo deg. Sånn her. Jeg dro innom 5 butikker. Flaks at jeg hadde med meg maska mi. Så mange butikker skal man ikke besøke løpet av en dag, for å si det sånn. Bare for å finne Filodei. Og jeg kommer ikke til å si til dere som bor i Tønsberg hvor Filodeien er, for det her faen meg er utsolgt overalt. Nå skal jeg i hvert fall lage meg vårruller. Ende fucking sli. Klart å legge meg i senga. Klokka er snart 10. Men jeg tenkte bare først å vise dere hvordan vårrullene ble. De ble veldig bra. Perfekt sprø og alt. Jeg kan ikke putte de i kjøleskapet enda, fordi jeg er fortsatt varme, så... Så jeg tenkte, altså, jo, for det første, hvis noen lurer på hvor pysjen min er fra, det får jeg spørsmål om hele tiden. Den er fra Bubble Room, fra mitt forrige samarbeid som jeg hadde i fjor. Men nå tenkte jeg også å legge meg i senga og se på The Undoing, som Hanna la ut på story at hun var ferdig med, og at den var sjukt bra. Og jeg kom ut til episode 2 eller 3, og jeg synes den er jævlig spennende, så jeg vet ikke hvordan sjanger det er. Jeg har ikke sjekket det, men den er jævlig bra. Den er veldig sånn spennende serie som man egentlig ikke skjønner en dritt jeg skal gjennom. Så da tenker jeg vi egentlig bare ses i morgen. God 8. desember. Klokka er 10. Jeg har gjort min hud. Vårt rutin. Nå skal jeg åpne min kalender. Nei, har det lyset stått på nå? Nei. Er det klart for luke nummer 8? Nummer 8!
Yay! Jeg fikk en ny av den her, det er jo den jeg brukte i går. Akkurat den her masken jeg brukte i går. Så yay, påfyll! Det er Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask. Det er favoritt masken min. Åh, det var deilig å få en ny. Se, splitter ny! Den jeg har, nå hadde jeg jo fra fjor. Altså, jeg elsker denne masken. Dere må kjøpe den. Den er så bra. Den gjør huden så fin. Sånn. Jeg vurderer sterkt å kjøpe nytt kamera egentlig nå denne uka her. Fordi jeg har jo teipet den bakdelen, og den flipscreenen faller og sånn. Og det er bare så jævlig irriterende. Pluss at jeg har masse støv inn på linsa og sånt. Men det er bare så kjipt å måtte kjøpe nytt kamera igjen. Jeg regner jo med at ting må oppgraderes liksom. Men jeg har hatt det her siden 2000 og... Ja, jeg hadde den egentlig på videregående. Tredje klasse tror jeg kjøpte det. Eller andre klasse. Så skjønner jeg jo at vi kjøper nytt. I natt drømte jeg om eksen min. Altså den ordentlige eksen min, som jeg var sammen med for sånn 3-4 år siden, som jeg var sammen i 2 år. Det var veldig rart, for jeg våkna opp og liksom var sånn, håper det går bra med noen dagen. Nå skal jeg ha noen frokost. Og så etter det, så skal jeg egentlig bare redigere i dag, og så skal jeg på trening i kveld. Nå har jeg tatt og shinet hele leiligheten. Nå har jeg vasket og støvsugt, så å si. Ja, jeg har vasket og støvsugt hele leiligheten, men jeg har ikke ryddet alt. Men det ser ganske greit ut da. Jeg har litt ting på senga og sånt, men ja, og så har jeg vasket og støvsugt her og her også. Men nå tenkte jeg at jeg skulle prøve å lage et damame-bønner. Jeg har funnet en oppskrift på matprat som inneholder bønne, 2 båter hvitløk, olje, vann, chiliflakes, sojasaus. Det har jeg ikke. Det får gå. Skal jeg bare begynne å hakke opp 2 båter hvitløk. Jeg lagde den. Jeg har egentlig aldri smakt sånn før heller, så det blir jo gøy. Nam. 10 av 10. Would recommend. Så nå har klokka blitt 3. Jeg har postet video i dag, og nå skal jeg begynne å redigere på den vloggen som er her. Det er ikke så mye annet som skjer i dag, bortsett fra at jeg skal på trening. Og det er det. Jeg har i hvert fall fått ryddet og vasket i dag da. Men denne uka her tror jeg ikke blir så sykt spennende som dere kanskje skulle ønske. Fordi at det skjer ikke så veldig mye denne uka her dessverre. Jeg skal filme med pappa i morgen i hvert fall. Det skal jeg gjøre. Og jeg tror jeg må få kjøpt meg nytt kamera denne uka her. Jeg synes det er utrolig synd at det er sånn at jeg må på en måte, at det koster nesten mer å få sendt kamera på reparasjon og få fikset de skruene, fordi Canon er det eneste som har de skruene. Eller at det er mer rimelig å kjøpe et nytt kamera. Jeg synes det er dritsynd, fordi at et kamera er ikke billig, og nå er jo altså det kamera her, Canon G7 X Mark II, er jo ganske billig, eller rimelig i forhold til mange andre kameraer. Det skal jeg si, det koster rundt 4-5 tusen, men allikevel, det er ganske kjipt når jeg egentlig har et fungerende kamera, og det er bare flipscreen som er utlagt. I think that's really sad, but I'm gonna utgiftsføre det on my firma, on my firm. But now I'm gonna edit. Jeg må liksom putte på ny teip hver dag på den kameraen her. Hvis ikke så, hør nå. Da har jeg bestilt meg nytt kamera. Jeg hadde ikke lyst til det, fordi jeg har selvfølgelig lyst til å ha det jeg har nå. Men jeg kan ikke ha et kamera hvor jeg må teipe hele bakdelen på, for den henger og slingrer hvis ikke jeg teipet den. Så hadde hele den flipscreen her, og det bare hengte rett ned. Jeg er jo ikke noe glad i å bruke penger på sånt i det hele tatt, men altså, det er jo sånt jeg må gjøre, fordi at jeg har hatt dette kameraet siden jeg var 17, som sagt. Og når det ødelegger hele kamera, eller hele filmingen, med det jævla flipscreen, så er det best at jeg kjøper nytt. For jeg greier ikke at den driver og snur seg, og glitcher og opp og ned, og så jep, da får jeg nytt kamera om noen dager, regner jeg med. Det blir deilig. Sånn, da ser dere kanskje at jeg har vært på trening. Jeg vet ikke helt det. Nå skal jeg lage meg en protein shake. Shake og shake, det er jo melk, eller mandelmelk og proteinpulver. Jeg bruker mandelmelk, og så bruker jeg det her proteinpulveret, som er whey 80.
Så i dag så hadde vi, clean, som vi pleier å ha på tirsdager. Og så hadde vi jævla flipscreen, altså det flipper for meg. Det var sjukt deilig økt, og så hadde vi litt andre ting, litt markløft og chin-ups. Og så avslutta vi med en intervalløkt som var helt for jævlig, skal jeg bare si det. Det var helt jævlig. Men så fikk jeg så mye skryt i dag av liksom en som, fordi jeg ser jo ikke han ene så mye fordi at han er ikke så ofte på performance. Og så sa han det at det er ikke så ofte jeg ser det, men når jeg ser det så tenker jeg wow, du har progresjon. Og jeg er sånn oh my god, thank you. Jeg blir så glad av det, fordi det er så deilig. Altså, jeg selv ser jo ikke så veldig mye forskjell kanskje, fordi jeg ser meg selv hver dag. Men når liksom folk sier det, at de ikke har sett meg på en stund, og så ser de forskjell, da blir jeg sånn oh, that's my goal, like, oh my god. Trening er så terapi, og jeg får så adrenalinkick og dopaminkick og alt mulig rart. Så jeg bobler jo ett sett etter jeg er ferdig med å trene, sånn. Nå skal jeg i hvert fall drikke opp den shaken, og så skal jeg føne håret, for det er så jævlig svett inni her. Og så skal jeg ta meg en dusj, og så spise litt vårrulle, og så tenker jeg egentlig at vi bare ses i morgen. See you tomorrow. God 9. desember! Nå skal vi åpne 9. luke! Ok. Where is the night? There it is. Nina, hvor går den wave? Jeg har følelse på at dette er bare balsamen til den sjampoen jeg fikk. Det var det. Bananbalsam. Altså, jeg bare... Dette er opp til hver enkelt. Dette er ikke noe shame to body drop, men banansmak på ting. Banansmak på godteri, banansmak på hudpleie eller sånne produkter. Altså, jeg takler ikke. Jeg synes det lukter så jævlig ekkelt og kvalmt. Det er sånn, jeg elsker bananer, grønne bananer, men den lukta... Jeg ville ikke gått rundt og skal håret mitt i bananer, liksom. Planen i dag er å få filmet med pappa i kveld. Ringlighten min er på vei. Og den der sweat, den der Nike retro cream genseren jeg bestilte 20. november har fortsatt ikke kommet. Jeg lurer på om det har skjedd noe. Og hvis det har skjedd noe så blir jeg jævlig forbanna. Så jeg liksom har drivet og sjekket, men jeg får ikke sporet pakka eller noen ting. Så jeg lurer liksom på hva som skjer da. Jeg regner med at kameraet mitt kommer før helgen. Det håper jeg jo. Nå har klokka blitt 2. Og jeg har sminket meg litt. Sminket meg, puttet på meg en genser, for jeg filmet noen TikToks, hvis ikke. Herregud! Hvis ikke dere følger meg på TikTok, så heter jeg Amalie Olsen Gjerse. Amalie Olsen Gjersovatatt. Jeg har verifisert, så dere ser i hvert fall hvem som er meg og ikke. Og det syke er at jeg har over 300 000 følgere på TikTok. Why? Hvertfall nå har jeg fått noen pakker, så jeg skal åpne. Det inneholder pakker som jeg skal bruke i... videoen pappa jeg skal filme i dag. Så det er ikke så mye mer enn det som akkurat skjer nå. Jeg skal til mamma og pappa sånn rundt 4-5. I hvert fall nå klokka 2. Så før det så skal vel jeg bare redigere på vlogmessen. Og sånn siden den kommer i morgen, så da må jeg på en måte gjøre litt. Og så må jeg redigere masse i morgen. I morgen er en full redigeringsdag, pluss trening på kvelden. Gruer meg litt, fordi det er masse som skal gjøres i morgen. Og jeg får ikke begynt på det nå, for det er ikke alt som er klart, ikke sant? Yes, we talk to you later. Jeg kan vise dere outfitten da, siden det alltid er folk som spør hvor klærne mine er fra, sånn. Neck-genseren, strikket genser-aktig tingen. Genseren, ja. Den her er fra Polar Skateboard. Den er dritkul. Elsker den. Jeg kjøpte den, eller bestilte den i fjor i hvert fall. Og da bestilte jeg den hos Junkern, men den har de ikke inne lenger, det vet jeg. Og så er det bare en t-skjorte som jeg kjøpte under her. Som er fra, som jeg kjøpte på Supreme i London for sånn 3 år siden. Er det disse buksene her som er de Sweet Big Skate buksene, tror jeg det heter, fra Junkyard. Veldig svære og baggy. Og nå skal jeg redigere vlogmessen, og så skal jeg dra om en time til re. Faen, jeg skrudde av varmeovnen i sted, og nå er det jævlig kaldt her. That's life. Sen sana